Halla, Forstormy her, og i dag skal vi spille litt Quakecraft. Dere har sikkert sett det fra den forrige videoen min, ikke forrige sånn forrige, men fra den forrige Quakecraft-videoen. Det går liksom ut på at du har en hoe, og så driver du om. Så kan du liksom skyte, da. Nå gjør jeg det ganske bra her. Synes jeg, da. Nei, det ble tatt. Skal prøve å få tak i han der. Nei, han tok meg. Der. Nei, da. Kom igjen, da. Der. Skjønner sikkert noen her. Som jeg kan få. Der kom det en. Så bare går vi hit. Så går vi her. Så tar vi han. Nei, jeg trodde den ikke så meg. Der. Nei. Ja. Det der er irriterende, det. Veldig irriterende. Vi skal vinne her. Ja, men hacker er noe. Det er sikkert ikke hacker, for det som leder. Men. Ikke leder, men vi ligger likt. Der fikk jeg en pitch. Det der respawn-systemet her. Verre enn COD, jo. Faen. Kom igjen, da. Jalo. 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 YOLO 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 YOLO. Kom igjen. Kom igjen. YOLO. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen. YOLO. Nei, YOLO ikke. Nei, nå leder den andre kugen. Nei, men nå er jeg irritert på den kugen, altså. Uff. Ja, men. YOLO. Nei, andreplass. Ja, det var litt leit det da, men. Ja. Jeg sier at det er egentlig nok for denne episoden her. Jeg vet ikke om det er nok, men. Ja, jeg håper det er underholdende å se på i hvert fall. Jeg kan prøve å få til litt bedre gameplays. Eller at jeg vinner og sånn, men jeg er ikke sånn som jeg orker å recorde helt til jeg vinner. Jeg bare tar det på sparket. Så ja. Og gjerne sjekk ut Minecraft-serveren min. IP-en er forcenorway.servegame.com. På den serveren har jeg minigames. Jeg har minigames, for eksempel. Det er ikke minigame kanskje, men jeg har survival games. Jeg har paintball, og så har jeg snart TNT-brand kanskje. Og så har jeg også build my thing, eller på serveren min heter det big min ting. Du liksom
Du bygger noe, og så står de andre vennene dine for eksempel og gjetter ordet. Eller gjetter hva du driver og bygger, da. Så ja, gjerne sjekke serveren min. For å bli medlem må du dele serveren på Facebook og skrive at du har gjort det. Så jeg håper virkelig at dere gjør det, da. Siden jeg bare gjør dere medlem om dere skriver at dere har gjort det, men ikke misbruk det. Bare skriv, eller bare del serveren på Facebook, ok? Så gjør det. Håper jeg ikke snakka for fort nå, men ja. Da ses vi i min neste video.